Ja, ja. Da var vi her på Rundefyr, Eirik. Et av Norges aller eldste fyr. Og her er jo flott, eller hva? Ja, det er veldig fint. Jeg burde jo fyrvakt her frem til 2002, faktisk. Og etter det så har det jo vært turistytte, og man skjønner jo hvorfor turistene vil det. Ja, absolutt. Men vi har fått et brev her. Lurer på hva det kan, være. Spennende. Kjære programledere, nå som dere har tråkket den lange veien hit til Runde Fyr, er det konkurranse som møter dere. Om dere ønsker å tilbakevende til Volda og deres hjem, så må dere møte hverandre i tre utfordringer. Den som kommer seieren ut av disse tre utfordringene, vil bli utnevnt til seiersherre og vil få heder og ære i all tid. Konkurranse? Ja, da får vi bare hive oss rundt da. Ja, vi får gjøre et forsøk på det. Ja. Velkommen til konkurranse på Runde Fyr. Dagens utfordrere er Andreas fra Nordfjord og Eirik fra Førde, og den første utfordringen i dag er potetløp. Gutta skal starte i bunnen av bakken med hver sin potet, og målet er at de skal komme seg så fort opp til fyrtårnet og tilbake igjen som mulig. Mister de poteten langs veien, må de plukke den opp igjen og fortsette løpet. Den som vinner får 10 sekunder ekstra på klokka i neste utfordring, og så får tiden vise hvor verdifulle disse sekundene vil være. Og der er vi i gang! Det er Eirik som kommer best ut av startblokkene her. Og han får faktisk en ganske bra luke til Andreas tidlig. Andreas vi får følge på her, og den luka den blir bare lengre og lengre. Og han har kommet veldig godt ut av det her, Eirik. Vi må huske at det er et langt løp, vi skal jo både opp til fyrtårnet og tilbake igjen. Men det er bra teknikk på Eirik, vi ser jo at Andreas tar det litt roligere. Skal vi se om det kan vise seg å være lurt jo lenger vi kommer ut i løpet. Oi, så er det Eirik som har gått over til going. Og da kan vi se at Andreas har tatt igjen Eirik nesten. Han er oppe i hærene på han nå. Og i det vi er halvveis ved fyrtårnet, så er utfordrerne helt à jour. Og Andreas går opp i ledelsen for første gang i løpet. Og der mister Eirik poteten. Ai, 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 ai. Er det en liten Jørgen Brink vi ser her da fra mannen fra Førde. Og der mister vel Andreas poteten også, som betyr at Eirik er helt oppe og nikker igjen med Andreas. Vanvittig spennende vi har det her nå i første utfordring. Og så mister Eirik nok en gang. Oi. Skal vi se, hvor er Andreas henne? Hvor er Andreas? Han har en god luke, han nailer trapptrinnet veldig bra. Og jeg må da si at den luka så da veldig bra ut. Nå kan jo til og med Andreas se målstreken. Han skal gjøre veldig mye gærent nå. Ja, ikke sant da? Da mistet Eirik poteten. Da kan jo han gå i blinde denne Andreas. Da, åh, han har passert målstreken. Det første poenget går dermed til Andreas. Og han sikrer seg 10 verdifulle sekunder til neste utfordring. Stillingen er Andreas 1, Eirik 0. Da er det duket for neste utfordring, som er Kims lek. Utfordrerne får 70 sekunder på å memorere 11 ulike ting, der 3 av dem vil bli fjernet, og deltakerne må fortelle hvilke 3 som blir fjernet. De første 30 sekundene har dere til å se på de ulike tingene, de neste 20 må de snu seg vekk, og til slutt har de 20 sekunder på å svare for seg. Siden Andreas vant forrige utfordring, får han 10 sekunder ekstra til å se på tingene. Og da skal konkurrentene se på tingene da. Vi har blant annet solbriller, en skje, vi har potet, en Angry Bird, et bilde av Ivar Aasen, så har vi en treboks, og en kleshenger blant annet. Vi ser jo også at vi har en caps og blomster. Da ser vi at Andreas får 10 sekunder ekstra da, på å se. Og nå skal det fjernes. Det er Ivar Aasen-bildet.
keramikkhøne og Angry Bird, ugla, som fjernes. Åh, hva var den siste tingen her da? Hva tenker jeg nå? Det gjør Andreas også. Hvem har best hukommelse? Det var et bilde av Ivar Aasen som er vekke, og en liten sånn Angry Bird. Her er jo Eirik veldig presis da. Og den siste, den... Åh, jeg kommer ikke på det. Husker ikke den siste tingen. Nei, jeg kommer ikke på det. Et bilde, og så har du den, en sånn liten leike på størrelse militær. Og så har du en høne av glass. Jeg tror det var en høne. Eller en kylling. Jeg vet ikke. Andreas, han var ikke like presis i forklaringene sine som Eirik. Og dermed er det Eirik som stikker av med poeng i denne utfordringen. Og stillingen er nå 1-1. Og hvem som vinner, det får du vite i neste episode av På kryss og tvers. Ha ha ha!